Og da har vi, la oss si da at vi har personer da, her nå. Og da tar vi et eksempel. Eksperiment. At vi har da personer. Vi skal trekke personer. Og at vi har totalt 20 personer nede i urna vår. 20 kuler. Og vi skal da trekke 5. Og da ser du her at n er lik 20 her. Og nå skal vi trekke 5 personer. Da ser vi at det blir her antall. Og så ser vi her nå, så ser vi først da på situasjonen, ja. Skal vi skrive det først. Situasjon 1. Det vi nå skal gjøre er å se på hver av de 4 situasjonene som vi så på sist. For nå skal vi på en måte... Vi skal se på hver av disse situasjonene, for det vi gjorde sist var bare å slenge om at sånn er det. Vi har 4 forskjellige situasjoner, avhengig av med eller uten tilbakelegging. Og om rekkefølgen betyr noe eller ikke. Og så sa vi det sist gang, at vi skal utledelse av forholdene der neste gang, eller i hvert fall rettferdiggjøre dem, eller sannsynliggjøre dem, og det er det vi skal gjøre nå. Så vi starter med å se på situasjonen igjen, så kommer vi frem til den formelen. Så starter vi med, går vi på situasjon 2, og så skal vi komme frem til den formelen. Og så ser vi på situasjon 3, og så kommer vi frem til den formelen, og så er vi ferdig. Det er planen for den timen her. Så, la oss starte med et eksempel her, som er sitt 1. Situasjon 1 altså, og hva det er for noe? Det er rekkefølge, betyr noe. Da betyr rekkefølge noe. Rekkefølge og med tilbakelegging. Så la oss se på det. Hvor mange måter kan vi velge 5 personer? Og nå kan dere alle slå på 427, som sagt. 427. Hvor mange måter kan vi velge ut 5 personer på når vi har en gruppe på 20 personer? Med tilbakelegging. Og der rekkefølgen antar at de 20 personene har et nummer på seg. Altså person nummer 1, 2, 3, 4, 5, bam, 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 helt opp til 20. Og at rekkefølgen betyr noe. Altså, om vi trekker person 1, 2, 3, 4, 5, så er det forskjellig fra trekket. Så det er en mulig måte å få det på. En annen mulig måte å få det på er 5, 2, 3, 1, 4. Altså, rekkefølgen betyr noe. Og da antall kombinasjoner, så får vi da her. Antall kombinasjoner i den situasjonen er da. Skal vi gjøre et trekk? Nå gjør jeg det første trekket. Så plukker jeg opp en kule her, og så blir det person nummer 17. Og da spør jeg her nå, det første trekket. Hvor mange mulige utfall har jeg på det første trekket hvis vi bare ser på trekk nummer 1 først? Vi skal ta 5 trekk, det er greit, men la oss bare ta trekk nummer 1 først. Hvor mange mulige utfall er det når jeg trekker en kule her? Første gangen. 21. Ja, men det er bare 20 kuler her, så hvorfor er det 21? Det var nesten rett. Han sier 21. Hvor mange mulige utfall er det? Det er 20, ja. Det er nesten rett, for det er 20 kuler. Så da er det 20 muligheter. Så antall kombinasjoner på første trekk er 20. Greit. Gange. Så tar jeg trekk nummer 2. Men nå tar jeg da med tilbakelegging. Så da har jeg at dette er kule nummer 17. La oss si at det var nummer 17 jeg tok. Og så tar jeg en kule. Og tar den ned i urna igjen. Og da spør jeg spørsmålet. Når jeg putter den ned i, så var det jo 19 da. Men så putter jeg den ned i, og da er vi tilbake igjen til hvor mange kule. 20. Så tar jeg trekk nummer 2. Hvor mange... mulig utfall har trekk nummer 2. 20. Trekk 1. Og det her er trekk
2. Så det kan dere skrive på hvis dere vil opp her, på side 427, trekk 1, trekk 2 og så videre, hvis dere vil. Så tar jeg den kula her nå. Det er 20 muligheter, og det sier at det var kule nummer 5. Person nummer 5. Så det jeg fikk da som utfallet her, la oss si det, det var 17, var den første. Og så har jeg 5, nummer 2. Og så tar jeg den femmerkula, og putter femmerkula ned igjen, og blander. Så tar jeg trekk nummer 3. Hvor mange kula er det da nedi her fortsatt? 20. Så da tar jeg trekk nummer 3, så ser jeg, oi, ja det var faktisk kule nummer 2. Og da har jeg fortsatt 20 muligheter her nå. 20 mulige kombinasjoner. Og det er trekk nummer 3. Så tar jeg den toerkula, den her, og så putter jeg nedi. Og så blander jeg. Så tar jeg trekk nummer 4. Da er det fortsatt 20 kula nedi her. 20 ganger 20. Og det er da trekk, og da har jeg totalt her 5 trekk. Og derfor så blir dette her 20 opphøyd i kaffelokka i 5. Og der ser dere matematikken vår kommer inn, at vi nå må lære oss potensregning. Vi sa jo det i matta, at x ganger x er det samme som x i andre. Skal vi se. Og da, hvis vi repeterer litt der, x pluss x, hva er det for noe? 2x, ja. Så da ser du at det er helt avhengig av om toertallet står der, foran som en koeffisient, eller om det står der som en x-eksponent. Så står toeren der oppe, oppe til høyre, så betyr det ganging. Står den der nede, så betyr det pluss. Så vi ser at plasseringen på tallet er helt avgjørende om hvilken operasjon de henspiller på. Pluss eller gange. Så hvis vi nå generaliserer dette her, skriver dette her bare som en boks, generalisering. Antall kombinasjoner. Hva er formelen? Hvis vi har situasjon 1, for situasjon 1. 20, hva er den generelt? Nils. Femmeren, altså antall trekk, antall kuler vi trekker. Hva er den generelt? Sigurd. Og hvis vi tar det tallet vi ser på her nå, hvis vi har 20 personer, og skal 20 personer her, og skal trekke 5, så blir det her 3,2 millioner. Det er antall kombinasjoner. Det er et heftig tall, 3,2 millioner kombinasjoner. Og da fikk, la oss si at den ene kombinasjonen vi fikk her var 7, 17, 5, 2, 10, 8, det er én kombinasjon. Sånn, for det er første person nummer 17, person nummer 5, person nummer 2, person nummer 10, person nummer 8. Så da har vi trekt 5 personer. Så dette er ett utfall. Ett mulig da, om du vil. Så den karen her er ett mulig utfall. Av 3,2 mil. Dere kan jo bare prøve dere frem. Og begynne da, så ta om 10, prøve 10 stykker, så skjønner dere tegningen at det blir enormt mange kombinasjoner. Fordi rekkefølgen betyr noe. Det betyr at hvis jeg tar den karen her, så er det en annen mulig utfall. Annet utfall.
ett mulig utfall. Pam, pam. Annet mulig utfall. Det kan være 2, 10, 8, 17, hva vi mangler, 5. Dette er et annet utfall. Men det samme tallet, men fordi at rekkefølgen betyr noe, så er dette her to forskjellige utfall. Selv om det er samme tall. Siden rekkefølgen betyr noe, så er dette to forskjellige utfall. Ja, betyr noe, så er dette, eller disse, må jeg heller bare skrive, disse, og så, da mener vi seg to karene her, disse, to forskjellige utfall. $3,2 million. Skal vi se et annet eksempel. Det vi da gjør, er at hvis vi nå går tilbake til en oversikt nå, der, så ser dere det at på side, der ja, det er på side 431. Så nå har vi utledet den første situasjonen på side 431. Det er altså denne her, har vi nå forklart via et eksempel. Med andre ord, hvis vi har en antall personer, og vi skal trekke Sigurd personer, antall personer, og vi er i situasjon 1, der rekkefølgen betyr noe. Det betyr for eksempel at to karene her er forskjellige. Selv om tallene er de samme, og personene er de samme, så er rekkefølgen personene ble trukket på forskjellig. Og da sa vi at når det betyr noe, så, så er dette her et annet utfall enn det her. Dette kan vi se på som et femtupel. Og da ser vi at dette er formelen. Da er vi ferdig med 1 av 4, eller 1 av 3 om du vil. Vi tar oss en minipause fra nå.